Kjære dirigenter, landsmøtedelegater, jeg har tatt med meg en utgave av VG her. Som dere ser så er det en sak om sex og singelsiv på første sida. Jeg har ikke tenkt å snakke om det, det er ikke sikkert det faller i så god jord i dag, kanskje. Men jeg tar tak i den saken om at byggekostnadene som nye forskrifter har ført til skyter i været. Men det er ikke bare VG som har tatt tak i det problemet der. Aftenposten har jo skrevet en del om det, og de har skrevet blant annet følgende. Snart bygger vi bare for rike 50-åringer. Det er derfor Ove Vannebo sov i telt i Oslo sentrum, for dere som har fått med dere det. Og stadig nye krav og regler fører til at byggekostnadene har økt med ca. 600 000 kroner. Direktøren i Selvåg Bolig, Bård Schumann, har formidlet budskapet veldig klart og tydelig. Han sier det er ingen boligboble i Norge. Det er en kostnadsøkning som er vedtatt av politikerne. Noen vil vel oppfatte dette som et meget sterkt utsagn, men han har helt rett. Husk også på at Selvåg tross alt er en av Norges største og mest erfarne aktører på boligmarkedet. Men det er ikke nok med at dagens regjering har vedtatt nye krav og regler som gjør at en bolig koster ca. 600 000 kroner mer. Regjeringen sender jo regninga til deg og til meg. Og maken til frekkhet. Og det blir ikke noe bedre når den samme sosialistregjeringen som har sørget for at det har blitt vesentlig dyrere å bygge og bo i Norge, samtidig beklager seg over at det er så vanskelig for unge og vanskeligstilte å komme inn på boligmarkedet. Hallo, liksom, hvor er logikken? Og det er jo vanlig at det offentlige bestemmer størrelsen og høyden på huset ditt. Takvinkel og vindustørrelser, etc., etc. Alt som er utvendig og synlig for offentligheten, det er jo regulert av det offentlige. Men det er altså vanlig i andre land. Men dagens sosialistregjering bryr seg ikke bare om hvordan du har det utvendig utenpå huset ditt. De vil også styre og bestemme hvordan du har det innvendig. Størrelsen på bad, antall stikkontakter, etc., etc., det bestemmer staten. Norske myndigheter, det har gått alt for langt når det gjelder styring, regulering og kontroll. Men en ting kan du si er at samfunnet generelt sett har blitt gjennomregulert. Men innenfor husets fire vegger, i ditt private hjem, så må da folk flest få lov å bestemme selv. Et sted så kan grensen gå for hvor mye det offentlige skal styre og regulere over folk. Jeg ser rett og slett dette som et overgrep fra staten. Og det verste eksempelet, det er vel kanskje at staten tvinger folk til å bo i helt potte, tette hus. Kjære landsmøte, er dere for eksempel klar over at nye hus må trykktestes? Det skal være helt, helt potte, tett, akkurat som en sånn sardinboks. Det er nettopp derfor staten tvinger deg til å ha ventilasjonsanlegg. For det er nå et forbud mot å ta inn frisk luft inn i boligen din gjennom ventiler og lufteluker. Det norske folk ble behandlet som makrell i tomat. Jeg synes det er på tide at vi i FRP tar tak i byggeforskriftene og setter de på dagsordenen igjen. For det har gått alt for langt, og jeg oppfordrer landsmøtet til å bidra til det, og jeg takker for oppmerksomheten.